Bare si én ting, og det er at jeg hatet naboen min, jeg. Helt til jeg traff dem som bodde i nabobygda, 5 kilometer fra her. For de var jo noen rene djevler i menneskeskikkelser, trodde jeg da. Til jeg oppdaget hvordan bønder er. Bønder, haha! De overgås jo bare av nordlendinger, og dem er det sant å si umulig å sette pris på. Før man har møtt en svenske. De er bare sleipe og hovne og utrolig gjerrige. Men de stjæler i hvert fall ikke. Sånn som disse italienerne og spanjolene gjør det. Dem er det virkelig mye man kan si om. Ja, blant annet kan man si det at de er europæere. Og det er noe helt annet enn hva disse pakistanerne og inderne er da. Det er litt annet folk, og forferdelig glad i penger. Det er derfor de driver alle de der butikkene sine. Og det er noe helt annet enn hva de der slappe negerne gjør. Men de er derimot litt mer musikalske. Og det er noe helt annet enn hva de der kinesere er. De er jo bare banditter og bor på den andre siden av kloden. Og de eneste som bor lenger unna dem er jo disse australske buskmennene. Og når jeg ser en av dem så tenker jeg at ok, jeg er en tolerant fyr. Og kan jeg godta alle de andre så kan jeg vel godta dem også. Men én ting vil jeg bare ha sagt. Og det er at når jeg ser de der som bor nede på Sydpolen, de der som bare vagger omkring og lager et helvete for ærlig sydpolfare. Ja, akkurat, de der pingvinene, dem kommer jeg aldri, aldri, aldri til å godta.